Matprat. Slik steker du ribbe. Det finnes flere typer ribbe, som familieribbe, tynnribbe eller midtribbe. Dette er en tynnribbe, og den er enkel å steke fordi den er jevnt tjukk over det hele. For å få sprø og svor er det viktig med et relativt tjukt fettlag. Fettet kan skjæres vekk på tallerken, men er et must under steking for å få sprø og svor. Kjøp ribba inn minst 3 dager før steiking. Sjekk at ribbeina er saget helt over, da er den lett å skjære opp når den er stekt. Som regel er ribba ruta opp når du kjøper den. Men hvis ikke, ta en skarp kniv og skjær gjennom svoren parallelt med ribbeina. Gni ribba inn med salt og pepper, og pass på at krydderet kommer godt inn mellom svor og bein. Salt og pepper trekker inn i ribba og gir god smak til kjøttet. Legg ribba over i en langpanne og dekk med folie. Sett den kaldt i 2 til 3 dager. Når du skal steke ribba, legger du en asjett eller folie under. Her trengs det litt mer høyde, så jeg krøller aluminiumsfolie og legger det under her. Det viktigste er at det blir litt høyere på midten, slik at det smelta fettet renner ned. Hell på 2-3 dl vann og dekk langpanna med aluminiumsfolie. Sett ribba til damping på 230 grader midt i ovnen i minimum 45 minutter. Nå skal svoren blåse seg opp og gjøre seg klar til å bli sprø. Ta av folien, sprike svoren sånn som her, er den ferdig dampa. Nå steker vi videre på 200 grader midt i ovnen i ca. 1,5 time. Dersom ikke all svoren har poppet og blitt sprø, har jeg noen råd til deg. Du kan bruke grillelement, men vær obs, dette går veldig fort, så ikke gå noe sted. Du kan også dekke til de stedene på ribba som allerede har fått sprø svor. Et annet tips er å sette langpanna høyere i ovnen og skru opp temperaturen til 250 grader til svoren har blitt sprø. La ribba hvile minst et kvarter, slik at du får en saftig og god ribbe. Ribba kan like gjerne stekes tidligere på dagen eller dagen før. Skjæres opp kald og varmes opp igjen på 200 grader i 30 minutter. Da kan du varme den opp sammen med epler, svisker, pølser og medisterkaker.